Dobro, er det greit? Hei alle sammen, og velkommen til Språklabben Dialog. Her står jeg med to venninner som skal presentere seg. Hei. Hallo. Hva heter du? Jeg heter Yen. Du heter Yen, og du kommer fra? Jeg kommer fra Kina. Du kommer fra Kina. Fra hvilken by i Kina? Inna her i Shanghai. Inna her i Shanghai. Har jeg uttalt riktig? Ja. Ikke så bra. Og du, venninna, hvor du kommer fra? Fra Bosnia. Kom litt nærmere. Fra Bosnia? Ja. Fra hvilken by? Fra Banja Luka. Hva er du inn utdannet som? Jeg har lagt TV-programledelse. TV-programledelse. Mm. Du er den rette personen for intervju. Ikke sant? Yeah. Jobber du her i Norge? Ja, jeg jobber som selger. Hvor jobber du som selger? I en gullsmed. I en gullsmed? Mm. Supert. Hva er navnet på gullsmedet? Du skal jobbe. Ja. Svike? Ja. Tune. Tune, ja. Hvor lenge har du bodd i Norge? Jeg har bodd i Norge i 4 år. I 4 år. Er du fornøyd med livet her? Ja. Komsi, komsa? Ja. Det går opp og ned? Det går opp, ja. Selvfølgelig. Og Jasmina, hvor lenge har du bodd her? Jeg har bodd i Norge i 2 år. I 2 år. Hva er du utdannet som? Jeg har master i plantevitenskap. Du har master i plantevitenskap. Jobber du i bransjen din? Nei, fordi jeg er ferdig... Jeg var ferdig siste uka. Ja, du er ferdig med utdannelse siste uka. Så bra det. Men skal du lete etter jobben nå? Ja, jeg skal prøve å finne jobb nå. Lykke til med jobben. Takk. Jenter, takk for en hyggelig prat og ha en fargerik dag begge to. I like måte. Veldig hyggelig. Ha det, og takk en gang til.